Ja, folkens, vi ser Marte Helseth Hansen oppe i horisonten her nå, under disse to røde Helliansen-flaggene. Marte jobber seg mot vår høyre side. Det skjult for oss nå. Vi får se oppe ved Sparebanken. Der har vi henne. Går vel rett ut, kjenner jeg Marte rett. Ja da, stopper landingen der. Får litt luft under skien. Marte har hatt sesong i Revelstoke, Kanada. Hun har vært på frikjøringskamp med Asbjørn Eggebø og Åsmund Thorsen. Lærte kjøptriks fra disse rutinerte karene. Stopper litt opp, orienterer seg her på andre skaberen. Hvor skal vi ut, Marte? Ja, tøff teknisk inngang av Marte Helseth Hansen. Send han ut siste klippen, stomper landingen. Solid rønn av Marte. Marte leverte godt i går i kvaliken, men tredjeplass der. Marte har varmet opp i Sogndalsparken, som ikke mye å skryte av. Hun vil gå forbi, og trekk splitt opp. Marte Helseth Hansen på vei inn mot siste hoppet her nå. Og han tar seg elegant over med stor kontroll over siste big jumpen. Fullkum, det Marte Helseth Hansen.